Hallo der, og i dag skal vi endelig få Motorfest. Jeg hadde jo glemt å skrive kontrakt, så i dag kommer pappa. Mamma har sett inn 1000 kroner til meg. Så da blir det The Cool Motorfest, altså seg. Og så skal vi da begynne spille kanskje på fredag. Eller lørdag. Vi skal nå først installere spillet, og vi skal... Fy faen, jeg er med så til å ha det spillet! Så jeg er veldig spent i dag på hvordan dette kommer til å gå, og... Hva jeg forventer på The Cool Motorfest, jo! Vet du hva vi skal begynne med? Å kjøpe en fucking Toyota Supra! Og vi skal vi må først kjøre race og sånn for å få... pengene til Supraen. Så... Og vi har fått ny BMW i dag på nye The Crew-oppdateringer. Og jeg ser også det at nå må jeg bli litt seriøs her. Hvorfor har alle BMW-ene på The Crew 2 samme motor? Hvorfor går det ikke an å bytte motor? Sånn som i Forza Horizon 5, for eksempel, der kunne du ha en vanlig bil, sant, og bytte motor. Det er jo greit. Men det som ikke er helt greit med The Crew 2 er at... de har ikke Toyota eller Subaru eller det, så... Men det er jo et bra spill nok, så greit nok det. Så vi må virkelig betale over 999 kroner for et spill i dag. Så i dag skal vi spille The Cool Motorfest. Eller nei. I morgen er torsdag. I morgen skal vi spille The Cool Motorfest. Så i dag, endelig, vi kjøper ikke standard, vi kjøper gull edition. Så stay tuned, folkens, og gled dere til å få spille så, ja.